Dette er juryens begrunnelse. Vinnerprosjektet er et forbilledlig eksempel på kvalitetsforbedring i praksis. Ut fra kjent kunnskap om risiko og uønsket variasjon har prisvinnerne iverksatt tiltak som har dokumentert effekt på kvalitet og pasientsikkerhet. De har satt seg klare resultatmål før oppstart og har oppnådd gode resultater. Konkret ved at reblødninger etter tonsilloperasjon er signifikant redusert etter omlegging til ny operasjonsteknikk og at fast personell utfører bestemte inngrep. I tillegg til at det er ressursbesparende, er det selvsagt det viktigste her at mange pasienter spares for den traumatiske og potensielt farlige hendelsen som en postoperativ blødning er. Selv om prisen går til avdeling for øre-nese-hals på St. Olavs hospital i tett samarbeid med tonsilleregisteret, vil vi løfte frem at dette er et nasjonalt samarbeidsprosjekt som involverer andre sykehus, herunder Molde og Namsos, som også har hatt gode resultater. Læring og erfaringsdeling på tvers har vært sentralt. Det er blant annet spilt inn instruksjonsvideoer som er videreformidlet til andre avdelinger som ikke har deltatt. Gode resultater etter kvalitetsforbedringsprosjekter bør og skal deles med andre, slik at kunnskapen kommer flere pasienter til gode. Det håper vi denne prisen vil bidra til. Slik var da juryens begrunnelse, og jeg er helt enig med juryen. Dette er et godt og inspirerende prosjekt. Og spesielt er jeg glad for at dere har fått tatt i bruk kvalitetsregister for å identifisere uønsket variasjon og behov for forbedring. Våre helsedata er en gullgruve som bør benyttes i langt større grad til alt fra småskala forbedringstiltak til større forskningsprosjekter. Vi håper midlene kommer godt med i det videre kvalitetsforbedringsarbeidet og til å dele og spre kunnskapen til andre. Så vil jeg samtidig takke alle helsepersonell som hver eneste dag året rundt jobber for kontinuerlig forbedring og bedre pasientsikkerhet i tjenesten. Til slutt vil jeg ønske dere god jul til alle sammen og lykke til videre i arbeidet. Ja, vi takker fra ØMS-avdelingen og tonsilleregisteret for forbedringsprisen i Helse Midt-Norge. Tonsilleregisteret og avdelingen har gjennomført et forbedringsprosjekt for å redusere antall blødninger etter tonsilloperasjon, og vi har klart å redusere blødningene med mer enn 50%. Så vi takker alle leger på avdelingen, sykepleiere, sekretærer og alle som har bidratt med jobben. Takk for det! Yeah.